Jeg har tatt meg en tur til et av mine yndlingssteder, nemlig Fjæren. Fjæren det er det stedet som er dekket av vann når det er flo eller høyvann, og så er det fritt for vann når det er fjære eller lavvann. Oi, der ser jeg noen små hvite dyr som sitter på denne steinen her. Kanskje du også har sett sånne? Det er små krepsdyr som heter rur. Når de sitter over vann, da lukker de seg godt inne i skallene sine. Men når de kommer under vann, da åpner de opp de to dørene de har frem på skallet. Og så stikker de ut beina. Og det er beina som fanger mat. Dyrene i fjæren, de bruker ofte tangen som gjemmested. Så for å finne noe, da må vi rett og slett løfte litt grann og se hva som er under tangen. Her fant jeg en liten strandkrabbe. Krabber, de er morsomme. De kan ikke gå fremover, men bare til siden. Tør han å krype ut av hånden min? Plantene i fjæren, de kaller vi for alger. Og det finnes både brune, grønne og røde alger. Her har jeg masse brune alger. Det kaller vi ofte for tang. Det jeg har her, det er en blæretang. Det kan vi se at den har blærer, sånne luftbobler, som sitter to og to sammen ved siden av hverandre. Og bak, der er grisetang. Grisetangen har også luftbobler, men de sitter en og en etter hverandre. Siden det bor så mye forskjellig i fjæren, kan det være lurt å ta med seg noen bøker ut, så dere kan slå opp og se akkurat hva det er dere har funnet. Mens jeg har vært her nå, så har det blitt mer og mer flo eller høyvann. Det blir flo og fjære på jorden på grunn av to ting. Det ene er månen som snurrer rundt jorden og som trekker litt på vannet når den går forbi. Og det andre det er at jorden snurrer fort rundt og rundt, og vannet det blir kastet litt til alle sider.